Hallo, velkommen tilbake til Kristian. Velkommen til en ny vlogg. Jeg tenkte vel å snakke litt om de mest basic tingene jeg vanligvis snakker om i vloggene. Nå er jeg ikke på akkurat min igjen. Dere ser sikkert det jeg filmer vel. Det er på rommet mitt her. Det er ikke, ikke viser rommet mitt her. Det er så rotet at det, ja. Men ja, jeg skal ikke snakke så mye om det. Jeg skal ikke få dere til, så vil jeg ikke rommet mitt akkurat. Men vi ligger på... Akkurat nå så er jeg på 25 abonnenter, en laff ligger på 89. Også i dag så er jeg ganske for, jeg er litt tett i nasen, litt tett i, ikke tett i halsen, men litt vondt i halsen. Men ja, det skal gå fint det. Jeg lager alltid vlogger, jeg. Det er bare ikke intro på denne vloggen her, også bare heller ikke noen musikk på. Jeg tror ikke kan jeg legge noen musikk, men... Det får vi bare ta så. Så kan vi begynne å snakke litt. Vi er snart på 60 abonnenter. Når vi treffer 100 så skal vi ha en ganske stor giveaway. Til neste land så skal vi ha en giveaway siden vi fikk 50 abonnenter. Og så skal vi ha en... Det har jeg vel nå, den trekker jo i på juletida, og så skal, også på jul så kommer det til å bli mye, det kommer til å bli Minecraft med meg, og smelle gasspasser. Det er viktig at dere får med dere Minecraft, Advents, et map vi skal spille, vi vet ikke helt hva som er på enda, men det finner vi ut. Så skal vi spille noe i Advents-tida, alle dagene til jul. Så på jul så skal vi lage en skikkelig spesiell episode. Så jeg får på dere synes det blir bra, altså, ja. Så jeg får glede dere. Kommentere så gjerne hvis dere, hvis det er noe annet dere har lyst på kanalen. Og så, ja, det er vel det egentlig, men ja. Men også får jeg håpe dere liker å se på videoene, sant? Hvis dere vil se trommesettet mitt nede i kjelleren, hvis dere vil se, det er rotet nede i det rommet. Ja, så, og så skal jeg lise huset mitt og sette opp mitt på VR. Det er vel egentlig det jeg skal gjøre. Også, jeg filmer med telefonen akkurat nå. Når jeg ikke mamma, så filmer jeg med PC-mikken, og så et webcam. Men setter video, kommer snart. Og håper dere liker episoderne. Håper dere synes det er kjekt med Far Cry kommer snart, 2 uker siden og sist. Så da skal jeg fort, men jeg kommer med en ny video snart, i hvert fall. Men jeg håper du likte episoden, eller håper du likte vloggen, og så snakkes vi vel i neste episode. Ja, jeg får håpe det.